Og velkommen tilbake til Vlogmas! Yay! I dag så tenkte jeg at jeg skulle snakke om hvordan foreldre bør håndtere gaming. Eller hvis de har unger som gamer, hva bør foreldrene gjøre? Og jeg tenker, selv om de fleste som ser på meg ikke er foreldre, dere er vel mer de unge som gamer, kanskje, så tenker jeg jo at det kan være interessant. Så veldig mange foreldre skjønner ikke hvorfor ungene bruker så mye tid på gaming, og jeg tror også veldig mange foreldre er bekymret for at ungene setter så mye inn og spiller, og så vet de ikke helt hvordan de skal håndtere det. Og jeg tror det viktigste for foreldrene er rett og slett at de bryr seg, og at de prøver å spille, rett og slett. Involver dere. Var der for ungene og spør, hei, hvordan er det spillet? Hvordan er det spillet? Hvordan funker det? Kanskje spill med dem til og med? Eller i alle fall prøv spillene de liker, sånn at du vet at ok, men det her er ikke noe farlig, eller oi, men her bør vi følge med litt når det kommer til visse ting. Det er rett og slett å involvere seg som er det viktigste, for hvis du involverer deg, så vet du jo også hva ungen din holder på med. Og samtidig så tror jeg de fleste unger vil synes at det er kult. Pluss at du viser ungen at du forstår at spillinga er viktig for dem. Fordi at spilling er som oftest ikke et problem. Blir det for mye, så er det jo sånn. Men altså, blir det for mye til hva som helst, så er det jo ikke bra. Altså, folk kan jo dø av å drekke for mye vatten, liksom. Så selv om vatten er veldig bra for deg, så er det ikke lurt å drekke for mye vann. Fordi at da kan det skje fæle ting, rett og slett. Og det er vel litt det samme med gaming og TV og alt, egentlig. Blir det for mye til det, så er det ikke så bra. Men hvis foreldrene setter seg ned og spiller i lag med ungene, for eksempel, og involverer seg, og eventuelt setter ned tider hvor ungene får lov til å spille, så tror jeg at de fleste vil ikke få noe problem. Og de fleste får ikke problem uansett. Altså, mine foreldre var ikke så veldig liksom involvert når det kom til spilling og sånn, men det gikk ennå bra med meg. Altså, jeg spiller jo ennå, så noen vil jo sikkert si at å nei, hun har det ikke bra for å spille. Men det vet vi jo alle sammen, at det er bare tull. Selv om man spiller, så betyr ikke det noe dårlig. Det er på like linje med alt annet underholdning, rett og slett. Jeg tror det er også viktig for foreldre å skjønne at gaming ikke bare, eller jo, det er underholdning, men samtidig så gir det deg mer enn bare underholdning. Jeg vet veldig mange unger, for eksempel, som har blitt så flink på engelsk. Fordi at de spiller spill som er på engelsk, de leser bøker som er på engelsk, og kanskje spiller de til og med folk, med folk som snakker engelsk. Og det er supert, fordi at det er noe jeg ikke gjorde når jeg vokste opp. Altså, jeg spilte nok å spille, men de fleste var såpass enkle at jeg trengte liksom ikke å skjønne alt hva de sa. Og Sims hadde vel på, først hadde jeg på svensk faktisk, men så bytte jeg om til norsk. Så jeg lærte meg liksom ikke helt det der, og så spilte jeg ikke noe multiplayer, så jeg spilte ikke liksom med utenlandske folk. Og det vet vi vel alle sammen, at jeg er ikke så flink når det kommer til å uttale det på engelsk, og det å snakke engelsk og lese høyt engelsk er ikke jeg noe veldig flink på. Men jeg vet for eksempel tantebarn som jeg har, som er så flink i engelsk, fordi at de har spilt Overwatch, liksom. Og det er ganske kult. Og det er ikke bare språk man kan lære heller, det er mye andre nyttige ting man kan lære. Og det tror jeg veldig mange foreldre glemmer, for de ser bare på det som et problem, og ungen min er ikke aktiv nok, og bla bla bla. Men så er det også det at som foreldre så må man jo liksom kun si til ungen at ok, du får spill da og da. Noen av dere vil sikkert ikke like det her, men jeg synes det er lurt å ha liksom tidspunkt man får lov til å spille, eller liksom en viss antall tid.
Se at man får lov til å spille 2 timer, eller 3 timer, eller 40 timer, et døgn. Det, ja, jeg vet ikke. Men at man også, liksom, for eksempel, har, ok, men du må være ut minst en halvtime hver dag, eller en time hver dag. Eller gjøre noe aktivt, hvis mengde tid hver dag. Finn en balanse på det, rett og slett. Men det er viktig å huske på at spilling er bare underholdning, og så lenge du ikke ser at ungen din plages, eller er avhengig, så vil jeg si at det går fint. Og ja, involver dere, rett og slett. Finn interesse i spilling, og se hva ungene dere selv på med på internett. Ikke bare når det kommer til spilling, men internett generelt. Ja, ikke selvfølgelig være sånn her, hva de sier, helikoptermamma. Ikke være sånn her at du skal sjekke hver minste lille ting ungen din gjør, men var involvert, rett og slett. Så ja, det var egentlig bare det. Takk for at dere så på, og husk å sjekke ut de andre vloggmarsfolkene, og sjekke ut de andre videoene vi har lagt ut. Vi har lagt ut en god del videoer nå, så mye artig innhold å se på. Og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!